president. Vi har et samfunn som er preget av tillit, åpenhet og små forskjeller. Selv om man av og til skulle tro noe annet fra de som taler fra denne talerstolen. Vi har en stat som gir et solid sikkerhetsnett for dem som trenger det, og som skal bidra til at alle får de samme muligheter i livet. President, en god oppvekst og et trygt nærmiljø gir de beste muligheter for å skape sitt eget liv. Familiepolitikk er derfor viktig. For Høyre er familien samfunnets viktigste sosiale fellesskap. Det offentlige skal støtte opp om familien, men det offentlige skal ikke styre den. For SV og Arbeiderpartiet er familiepolitikk et område for intens styring. Det ble nevnt blind ideologi, og det kan jeg kanskje slutte meg til når det gjelder styring av familiene. Ja, for det er ikke grenser for detaljering av at staten skal bestemme over hva som er bra for familien. Og her er vi, president, kanskje ved noe av kjernen i forskjellen mellom SV og Arbeiderpartiet på den ene siden, og den verdikonservative tenkning og retning på den andre siden. For Høyre må det være en balanse mellom det sivile samfunnet og staten. Det må være en grense for statlig innblanding. Det er grense for politikk. Samfunnet skal bygges nedenifra. Derfor så er vi opptatt av familien og lokalsamfunnet, at de skal få større makt, større innflytelse over egen beslutning og egen hverdag. Fordi alle barn og familier er forskjellige, ønsker vi at familien skal ha den omsorgsløsning som passer de best. Mange står over følgende valg. Skal vi velge en god barnehageplass, eller skal vi faktisk benytte oss av muligheten til å være hjemme litt til? Og kontantstøtten gir flere mulighet til å foreta det reelle valget. For vi tror at familiene selv er de beste til å ta beslutningene for hva som er bra for seg og sine. Og sammen med Kristelig Folkeparti har vi derfor styrket kontantstøtten og gjort den mer fleksibel, sånn at den kan også benyttes sammen med deltid barnehaveplass. En god og trygg oppvekst foruten en trygg base fordrer også et godt nærmiljø, en god barnehave og en god skole og tilgang til fritidsaktiviteter. Regjeringen har sammen med KrF derfor økt innsatsen på disse områdene gjennom 10 budsjettforlik. Det er vedtatt ny rammeplan for barnehaver, innført minstenorm for bemanning i barnehaver, kvaliteten er styrket i barnehaver, det er innført spesialistlærer i skolen og ikke minst innført lærernorm, det er innført tilskuddsordninger til fritidsaktiviteter og tilført mer penger til lokale idrettslag og foreninger. Ideelle og frivillig sektor har fått bedre rammevilkår, og frivillighetserklæringen mellom KS, regjeringen og frivillige organisasjoner som jobber med barn og unge ble undertegnet i 2016. I trontalen ble barn i lavinntektsfamilier trukket fram særskilt. Og det er en særskilt utfordring med lavinntektsfamilier og barn som trenger å bli sett og hørt. Barnehave og skole er de viktige arenaene for å bekjempe sosial ulikhet og utenforskap. Og tiltak som gratis kjernetid i barnehave og skolefritidsordning er innført i mange kommuner, også i min hjemkommune Drammen, som var tidlig ute. Men målet er at alle kommunene skal ta i bruk dette. Kommunene har også fått tilskudd om å motvirke forskjeller. Hele 270 millioner er satt av til dette år. Det er en formidabel økning fra da vi overtok i 2013. Mange kommuner har nå innført ordning med utlån av gratis utstyr. Det ønsker vi at alle kommuner skal ha. Uavhengig av foreldrenes aktiviteter, skal barna kunne delta i aktiviteter. Og det er bra at regjeringen skal legge fram en stortingsmelding om hvordan vi kan redusere forskjeller. Det er viktig å ha en politikk som støtter familienes valgfrihet. Vil man at barnet skal gå på en Montessori-skole, en menighetsbarnehave, eller faktisk ikke delta i organisert idrett eller annen aktivitet, så er det helt fint.
Vi ønsker ikke overstyring av staten eller venstresiden. Da åpnes det opp for et replikkordskifte, og første replikant er Mani Hosseini. Hosseini, vær så god. President, for Arbeiderpartiet har det alltid vært et mål om at alle som bor i landet vårt skal få like muligheter, også våre eldre. Vi vet i dag at ikke alle våre eldre har like muligheter, spesielt når man tenker på pensjon. Derfor er pensjon fra første krone en av de viktigste sakene for Arbeiderpartiet denne stortingssesjonen. Det er sånn at pensjon er også en likestillingssak. For vi vet at mange av de som taper på dagens pensjonssystem, det er kvinner som har jobbet midlertidig, som har jobbet deltid, og som ikke får nyte av dagens pensjonssystem. Vårt forslag vil føre til at over 1 million nordmenn får bedre råd og har bedre råd. Og da er spørsmålet mitt, hvorfor er Høyre mot at vi skal få bedre pensjon for den gruppa på 1 million nordmenn? Jonsen. Takk for spørsmålet. Høyre og regjeringen er opptatt av at alle skal ha en bra pensjon, og man skal ha en pensjon som man kan leve av. Så har vi et pensjonsforlik, og det fører vi etter. Når det gjelder kvinner, så kan jeg i alle fall fortelle representanten at flere kvinner enn noensinne faktisk nå er over i heltidsstillinger. Det betyr at vi er på rett vei når det gjelder kvinnepolitikk, som en annen representant tok opp her i dag. Vi er opptatt av at alle skal ha arbeid, og alle skal kunne få tjene opp sin egen pensjon, så dette er da et forlik som er bestemt i Stortinget. Ja, president, jeg mener at hvis politikken er dårlig, så må man endre den, og vi ser at det rammer over 1 million nordmenn, spesielt de som har kanskje slitt gjennom arbeidslivet. Kvinner som har måttet bli hjemme i stedet for å ha en karriere, det er de som er de reelle taperne i dagens pensjonssystem. Og da mener jeg at vi som politikere er her for å gjøre folks hverdag bedre, ikke forsvare systemet som Høyre har blitt etter 5 år i regjering. Partene i arbeidslivet har gitt regjeringen i ansvar å se på forslaget. Og da lurer jeg på, har regjeringen tenkt å gjøre det, eller skal dere ikke gjøre noen ting som man har gjort de siste 5 årene? Jonsen. Takk, president. Når det gjelder pensjonsforlik og pensjon, så handler det jo også om hvordan vi fordeler våre goder, og hvordan alle skal få ta del i velferdsgodene i Norge. Det betyr også at vi må legge vekt på hvordan verdier skal skapes i Norge. Det snakkes lite om hvordan verdier skal skapes, men det snakkes veldig mye om hvordan verdier skal fordeles. Dette handler om en politikk hvor vi ønsker å fordele midlene regjeringen da har til disposisjon på en mest mulig riktig og rettferdig måte, og da har vi fått til et forlik som vi mener foreløpig står seg. Da er neste replikant Emilie Engemel. Mel, vær så god. President, representanten sa i sitt innlegg at samfunnet skal bygges nedenifra, men likevel så gjennomfører nå Høyre en regionreform som befolkningen ikke vil ha. Og en analyse viser at de nye regionene vil skape vanskeligere forutsetninger for samfunnssikkerhet, krisehåndtering og beredskap. Gigantfylket Viken, som Ørebyn Jonsen kommer til å bo i etter hvert, bryter med samme ordningsprinsippet som kom etter 22. juli. Vedtak om sammenslåing er fattet på tvers av strukturene for fylkesmann, for politi, sivilforsvar, heimevern, NVE og Statens vegvesen, blant annet. Og for eksempel så kommer Viken til å omfatte 3 forskjellige politidistrikt. Det skaper vanskeligheter når ressursene skal samarbeide og finne hverandre. Og mitt spørsmål er da, hvordan kan Ørmen Jonsen forsvare en regionreform som kan svekke samfunnssikkerheten på store deler av Østlandet, inkludert i sitt eget fylke Buskerud? Jonsen? Ja, for det første må jeg si at jeg er veldig skuffet over både Arbeiderpartiet, SVs og Senterpartiets passivitet når det gjelder regionreform. Hvis fylkene i dag skal få flere oppgaver og utføre de, så må de faktisk være større og mer funksjonelle. Derfor så har regjeringen satt i gang en regionreform. Ja, så er det slik at det er noen regioner som er mer utfordrende enn andre. Jeg tror at Viken, sånn som den er i dag, vil være en god region, både arbeidsmessig og ikke minst transportmessig.
så vil alle oppgavene som kommer, de får vi diskutere etter hvert. Men poenget med å lage større regioner, det er jo også å gjøre det enklere for befolkningen å få oppgaver nær der folk bor. Det er en desentralisering av makt fra staten ut til befolkningen, og jeg synes det er synd at man ikke vil være med på det. Neste replikant er Freddy André Øvsegård. Øvsegård. Takk for det, president. Er det noe representanten har gjort i sitt innlegg, som også ser flere representanter fra høyresiden gjøre, så er det å slå seg så innmari på brystet når det gjelder regjeringens forslag og innsats mot barnefattigdom. Men for nå er det ett år siden forrige trontaledebatt, og i løpet av det året så har vi altså rundet over 100 000 barn som vokser opp i fattige familier. Og samtidig, altså under denne blå-blå regjeringsperioden, så har vi fått over 108 nye milliardærer i landet. Og dette er en av de verste konsekvensene av de økende forskjellene i makt og rikdom, av regjeringens usosiale fordelingspolitikk, med kutt i de uføres barnetillegg, med kutt i overgangsstønaden for enslige forsørgere, bare for å nevne noe. Det jeg vil spørre representanten om er, kan dere virkelig være fornøyde med innsatsen mot barnefattigdom når vi har fått over 100 000 fattige barn i dette landet? Jonsen. Ja, takk for det. Selvfølgelig skal vi arbeide hardt for å utjevne inntektsforskjeller i Norge. Men ja, jeg synes faktisk vi kan være stolt av det vi har gjort. Jeg må jo minne representanten på det, at da man satt i regjering, så økte ikke barnetrygden med en krone. Og tilskuddet til kommunene, det har faktisk økt dramatisk under denne regjeringen. Så vi har gjort en rekke tiltak for å hindre barnefattigdom, og også ikke minst gjøre at barn får muligheter til å delta i fritidsaktiviteter. Og det er faktisk en del av Høyre-kommunene som går foran med et godt eksempel, hvor de bruker midlene som de får fra regjeringen til å utjevne tiltak til gratis kjernetid i SFO, gratis barnehaveplass. Så sånn sett så har vi gjort mye, men vi skal gjøre mer, og jeg minner om at det kommer også en stortingsmelding som også vil løfte dette.